Ja, god dag. Da skal vi se på hvordan vi bruker innlogging med Feide i de Feide-tjenestene som lærere og elever i SÅTE-samarbeidet har tilgjengelig i dag. SÅTE-samarbeidet er et IT-driftssamarbeid mellom kommunene i Stor-Elvdal og mot Trysil-Engerdal. På vår plattform for digital læring Midt-Østerdal har det nå kommet opp en knapp oppe i høyre hjørne, som heter innlogging med Feide. Alle elever og lærere må bruke innlogging med Feide for å komme inn på vår plattform for digital læring nå. Ved å trykke der, så vil du først komme til en side hvor du blir bedt om å velge riktig kommune. Velg riktig kommune, trykk fortsett, og skriv så inn det brukernavnet og passordet som du har brukt tidligere på Moodle. Eller som du har fått utlevert nå ved skolestart. Da kommer du inn i Moodle med en Feide-autentisering. Fordelen med det er at når man går på for eksempel et lærerværelse, så vil du finne en snarvei til lærerweben vår, hvor lærerne skal føre karakterer og fravær. Her kommer man nå rett inn uten å skrive et passord eller brukernavn. For den er allerede autentisert. Første gangen du gjør dette, blir du bedt om å bekrefte din identitet. De neste gangene går dette automatisk. Et annet eksempel er et klasserom der du har lagt opp noen feiletjenester til elevene. Viten.no er en naturfagtjeneste for ungdomstrinnet. Og her går man rett inn. Her må læreren ha laget klar en klasse på forhånd som eleven melder seg inn i, men det er ingen autentisering utover Feide-autentiseringen. Det er ikke noe brukernavn og passord som må skrives inn. Tilsvarende med kunnskap.no, som mange av våre skoler abonnerer på. Man går rett inn uten noe ekstra innlogging. En tilleggstjeneste som drives av Feide.no. Feide.no er de som driver Feide-tjenesten nasjonalt sett, det er en tjeneste som heter Min Feide-side. Her kan du se alle personopplysninger som Feide-tjenesten benytter seg i forhold til deg. Her kan du få opp de tjenestene du har tilgang på. Her kan du få opp en liste over samtykke og de samtykkene som du har takket ja til, og som du eventuelt kan si fra deg igjen. Her har du en mulighet til å si log out. Og da kan du logge deg ut fra alle tjenestene på en gang. Det eneste er at i Moodle så må du fysisk også logge ut selv. Det du skal passe på med Feide, det er at du aldri må låne ut PC-en din med ditt brukernavn og passord tilgjengelig. Du må aldri gi fra deg ditt brukernavn og passord til andre brukere. Aldri. Det kan medføre hvis du deler ut ditt brukernavn og passord til andre brukere, eller lar PC-en din bli brukt med din innlogging, så kan det føre til at andre brukere kan gå inn på dine tilgjengelige feiltjenester og agere der, og gi for eksempel fravær og karakterer på elever som ikke er riktig. Det er et grovt brudd på sikkerhetsrutinene og håndtering av en Feide-identitet. Men Feide forenkler hverdagen, ett brukernavn, ett passord, og gir muligheter som vi ikke hadde tidligere. Lykke til!